Hei, og velkommen til Daniel. Simen, og i dag er det en liten video der vi skal på Rikshospitalet i Oslo. Det er noe vi er to ganger i året. Omtrent. Ja. Yes. Så da ses vi litt senere i dag. Ja, det gjør vi. Back from the dead. Bare ikke! Har du det bra, Daniel? Mhm. Har du? Jeg har det bra, jeg. Kanskje vil du skru av bilen vår? Gullerøtter skal jeg kose meg nå. Snacks gullerøtter. Søt og sprø. Det ser ut som chili. Det gjør det. Det ser ut som chili. Er det for å miste kamera? Ja, det må du komme. Hei, Daniel. Hei, Simon. Daniel er der inne. Ja, ja du har kjørt på, ikke sant? Kjempe, det er bra. Det er vanlig.
Vi er inne i hospital. Hjertesyke. Jeg må hisse inn. Jeg så du mistet. Ja. Er vi ferdige på sykehuset? Jep, det er vi. Så nå skal vi ta lunsj. Ja. Ta lunsj i bilen. Jep. Jeg skal ha Subway. Subway er veldig godt.